favorittsted er Stengekolmen. Jeg liker lyden veldig godt når jeg går over i brua og sånt. Det er litt sånn dunkelig da. I hvert fall artig å sparke sykkel over. Jeg liker veldig godt å være litt på tur der. Ja, liksom være inne i Sjølve slottet og se inni. Favorittsted på Stjørdal, det er Stjørdal museum. Og hva er det som er så fint med museet? Ja, du har hele parken, den gamle prestegårdsparken. Du har alle de gamle husene. Synes museet har gitt meg og mange med meg veldig mye fine opplevelser. Så jeg tror at mange som har vært der, kjem tilbake igjen, og for mange har et besøk på museet blitt et minne for livet. Mitt favorittsted i Stjørdal, det er Hell stasjon. Hell stasjon er en turistattraksjon for at mange ønsker seg en one-way ticket to hell, som er et artig minne. Det som er så morsomt, er at Helvete stasjon ligger midt i paradiset Stjørdal. Mitt favorittsted på Stjørdal er gata. Her finner du alt du trenger å handle i et kompakt sentrum. Jeg liker spesielt godt alle de små spesialbutikkene og nisjebutikkene som tilbyr god service og god hjelp. Mitt favorittsted er Hegra festning. I 25 dager holdt major Holtemann og hans kompani stand der. Inni fjellet er det mange rom du kan gå og utforske. I tillegg til alt dette, er det også mulig å få god tradisjonell mat her. Min favorittplass er Stjørdal. Her kan du nyte lokale mat- og drikkeopplevelser fra lokale restauranter, fra gårdsbakeri, fra melkeautomat, ferske egg, fra eget kaffebrenneri, fra honning, bær, og selv mange av oss brygger selv, og fra et eget ølbryggeri. Unn deg en tur til Stjørdal.